Jenter og håndball, det er saken. Slik lyder det i sangen til Sølvjentene våre. Og Sølvjentene, de er idolene til 61 år gamle Margrethe Midtsveen fra Fagernes. Håndballbestemora, som hun kalles, er keeper for Fagernes All Girls-lag, og har selv blitt et idol, i hvert fall til barnebarna. Sølvjentene, det er en fantastisk gjeng med jenter som da virker inspirerende på andre håndballjenter. Og når de greier å inspirere meg som snart er 62 år, så er jeg helt sikker på at de virker veldig inn på andre. Og man kan jo ikke vente da at alle sammen skal bli hverken sølv- eller gulljenter, men det er like moro for det, og ingen behøver å gi seg, for de er ikke blitt så flinke. For meg da, som har slik stillesittende arbeid mesteparten av tida, så synes jeg det er veldig viktig at den får rørt kroppen sin litt. Og i dag er jeg nok litt ekstra nervøs da, for i dag skal man ha kamp. Og det er mot serievinneren, Leire, All Girls. Og det kommer til å bli tøft, som det heter. De har jo mange som jeg synes i hvert fall er knallskytere. Det er jo vanlig å spørre idrettsstjerner om hvordan de lader opp før kampen. Ja. Har du noe spesielt du skal gjøre i dag? Nei, det blir nok bare å tenke på hvordan de skal prøve å gjøre det når de kommer springende imot deg. Og varme opp litt på forhånd man jo gjør det. Og ellers så nei, jeg vet ikke. Jeg er litt nervøs hver gang. Altså, jeg har et bein som ikke er fullt så godt som det andre beinet, og det beinet er jeg redd for. Og når du da liksom i kampen ser etter glemmertak, hvis du skal være forsiktig, så du dett i andre retninger, sånn, da er jeg litt redd for at du skal ødelegge dette beinet. Det men for det meste så går det bra. Du må jo ha en del blåmerker etter hvert. Ja, jeg har liksom håndballer over hele meg. Men slik skal det være. For de blåmerka, det betyr jo at jeg har i hvert fall vært borte i ballen da, om jeg ikke har greid å redde den. Jeg blir nå liksom kalt håndballbestemora jeg er på Fagernes her da. Jeg har jo datteren min da, som spiller på samme lag. Og så har hun to sønner da, som er med på yngre lag da. Så har jeg et barnebarn da, som bor på Valstad i Asker. Og han har også begynt med håndball da, og de heier på bestemor. Hun er flink, og så redder hun så mye, og det er mange folk som ikke klarer å score på, sant? Ja, gratulerer med seieren. Ja, takk for det. Hvordan føles det? Det er kjempebra. Jeg tror ikke de har vært noe glad i disse på landslaget vårt, ja, altså. Nå har vi jo kjempet mot disse, de er jo seriemestere allerede da. Og vi ligger for å si det mildt ganske langt nede. Og så slo vi seriemestere, så nå lever vi på dette resten av sesongen. Du har ikke planer om å legge opp du etter dette her? Nei, absolutt ikke.